Og ettermiddag her er lørdagen 900 beltevognen. Hei, Mr. Gerd. Husk på det, veldig mye av moderne kunst, samtidsmuseet og sånn, det er nå sånn kunst som ikke lenger er avhengig av publikum og folk kjøper det. Det gjelder bare for en god plass, borgen skryter av dem, hvis de lager noe som ingen har sett før. Velkommen til et nytt kulturmagasin. Vi skal i dette programmet holde oss på Hå gamle prestegård. Og vi skal se den utstillingen som åpner der like før jul. Vi åpner i dag en utstilling med Bjørn Krogstad. Malerier, en utstiller som vi har ønsket oss lenge, og som vi har invitert til å komme til Hå. Det som er viktig, det er at noen setter ord på ting, noen lager bilder, og da er det en optimisme i det for meg. Det er noen som ser at både større og små overgrep kan skje. Her har vi Bosnia. Ting som skjer og har skjedd i Nederland, som er kommet fram, som er veldig aktuelle. Det at noen ser det, noen kommenterer det, gir sitt bidrag til det, det er veldig optimistisk og håpefullt for meg. Og en sånn utstilling som dette er veldig viktig at den tar seg tid til å se på hver enkelt bilde, gjerne egentlig skulle gått tilbake igjen og se. Jeg håper dere tar dere god tid, og jeg er veldig glad for at noen fant veien gjennom snøfennene. Alle studenter bør være på studenten min en gang. Og jeg vil be Bjørn Krogstad komme frem og få lov å takke han på vegne av vår kommune for at han ville stille ut. Tusen takk. Ja. Da er utstillingen åpnet. Denne utstillingen åpnet på Hå gamle prestegård like før jul i 96. Hva var det beste vi sendte i Kulturmagasinet i 96? Hva var den beste utstillingen?
Det er ikke lett å besvare det spørsmålet. Vi har vært på ganske mange utstillinger, og mange forskjellige utstillinger. En annen ting er at vi her i Kulturmagasinet på ETV, vi pleier stort sett ikke vurdere og kritisere utstillingene noe særlig. Jeg mener, min mening om en utstilling er vel ikke mer interessant enn noens mening om en utstilling. Det er omtrent like interessant. Men vi har valgt fram en utstilling som skiller seg litt ut. Den er fra H. Gamle Prestegård, og etter min mening så er det 1996 den beste utstillingen. Det er Vibeke Fuglesang Damgaard. Utstillingen heter Spor i kropp. Thank you.
Thank you.
From Baton Rouge, Louisiana, it's Sunday Night with Jimmy Swaggart. Join us for one full hour of anointed gospel music featuring Jimmy Swaggart, Family Worship Center, Resurrection Choir, and many more. So sit back, call a friend, and prepare to be blessed and ministered to by the Spirit of God. Church I'm leaving. Going to a meeting. Round the throne. I'm gonna shout. Troubles are over. Soon as I move to my brand new home. Someday soon. Church I'm leaving. Going to a meeting. Round the throne. I'm gonna shout. Ettermiddagen her er lørdagen, som vi heter 100 Belsjevågner. Ja, vi. Hei, Mr. Geir. Husk på det, veldig mye av moderne kunst, samtidsmuseet og sånn, det er nå sånn kunst som ikke lenger er avhengig av publikum og folk kjøper det. Det gjelder bare for en god plass, borgen skryter av dem, hvis de lager noe som ingen har sett før. Velkommen til det siste kulturmagasinet på ETV på veldig, veldig lenge. Vi kommer av omstendigheter som ikke helt er herre ved selv, til å slutte våre sendinger på fredag. Og vi kommer med en ny appell, en orientering om dette på fredag, så følger vi sendingene vårt da. ETV har i 5,5 år informert om distriktets kunst- og kulturliv. Nå er det slutt. Hvis dere vil at ETV skal bestå i fremtiden, så er vi avhengig av seernes støtte. Vi trenger at dere sender et postkort eller et brev til oss med uttrykk om deres støtte. Det er ikke så mange ord vi trenger. På postkortet kan det stå «Jeg støtter ETV», underskrevet med et navn. Og sendt til ETV, postboks 2575 Ullandhaug, 4004 Stavanger. Og det er mange fine premier å vinne. Premien er at ETV kommer til å være på luft, og at det blir programmer å se på den tiden du sitter og ser på TV akkurat nå. For hvis ETV blir tvungen til å innstille sendingene, så er det dette du vil få se. Midt i skoleåret har de nå fått beskjed om at fagplanen har endret, og at fag som de har tilegnet seg siden de startet studiet i vinter, nå har blitt erstattet av nye. Kari Hognestad, som er studierektor ved Aftenskolen, sier at de nettopp fikk meldingen fra fylkets undervisningskontor. Interaktive TV-spill, det er det lokal-TV vil bestå av i fremtiden, hvis dere ikke gir deres støtte til ETV. Følg med på fredag, da kommer der en fyldig informasjon. Nå skal vi til H. Gamle Prestegård og se en utstilling som åpnet der sist uke.